Doff, hvis jeg sa til deg før kampen i dag at vi kom til å ha med oss ett poeng hjem i bagasjen til Trondheim, hva ville du sagt da? Nei, det ville vært litt skuffet. Vi kommer for å få tre poeng, men selvfølgelig, det ok. Det helt ok. Det ikke noe å legge skjul på det. Vi fikk en liten revansj fra tap i fjor, og ja, får en fin start på sesongen. Hvordan vil du beskrive dem med 90 minutter? For vi kommer jo ikke veldig hardt ut av startplokkene. Nei, jeg synes vi får en veldig dårlig start. Vi er ikke helt klare når startskuddet går, og vi får en 10 minutter med litt kjøre mot oss der. Men jeg synes vi kommer oss veldig fint inn i kampen og får noen sjanser. Og så, ja, jeg føler ikke vi slapp til så alt for mye utenom på dødballer. Der sleit vi kanskje litt, og synes jeg vi fort kunne vunnet kampen. Jeg burde ha skåret et mål, og vi kunne fort ha hatt ja, kanskje en straffe der også. Så veldig, litt, sånn, litt surt å ikke ha med seg alle tre poengene. Vi skal tilbake til målet ditt, men du snakker her om at du skulle ha hatt et T. Det er et bra innlegg av Erlend. Er det det at det kommer for høyt eller for hardt, eller hva som gjør at du ikke kommer godt nok over ballen? Nei, det er jo det. Jeg kommer ikke godt nok over ballen. Kanskje, ja, det er en liten feil timing. Litt høy kanskje, så ja, 10 centimeter lavere så skal jeg få denne på mål hver gang. Men nei, det er fantastisk slott av Reite. Jeg må få styrt den i kassen, så får vi alle tre poengene. Men sånn er det. Fotball er noe, det går ikke alltid som vi ønsker. Noe av det som kanskje er mest skuffende med kampen, med tanke på at vi i den perioden kanskje hadde vår beste periode, altså vi snakker rett etter pause her. Ja, da synes jeg vi burde tatt det og fått et mål, for vi startet veldig godt i andre gang. Da skyter vi ut av startblokken, og da får vi veldig fint momentum der, og at vi ikke klarer å få omsatt en scoring der, det er litt surt og litt skuffende, men jeg synes det er en veldig god, solid kamp, synes jeg. Jeg synes vi ligger fint i presset, og vi får de til å slå veldig mye langt, synes jeg. Og ja, det er mye positivt med seg. Og målet ditt da? Det er vakkert? Ja, det er drømmelegg av hoft der, så får jeg han på målet den gangen, så da gikk han inn, så det var digg.